tosa om negg, tosa om fisk og halvtor kjegg, tosa om år og tosa om tør, tosa om... Negg og politikar tosa om hva det ætla seg å gjøre for mentnar løyve. Jeg har visjon av mentnar paddelen og gjort vi 20 år, for meg er mentnar og hjertemal. Vel med av vel noen 11. november til jeg skulle være rett til jeg skiler hos deg. Vi rattes til, men jeg elsker jeg. Jeg skiljer.